NRK. Det var Heierdal med Archipelago her i Radioresepsjonen på P3. Vi begynte med The Killers og Runaways, og vi hørte jo altså på P3-nyhetene at The Killers kommer til Oslo. Ja, til Fis Arena ute på Fornebu-landet, eller hva det heter. Fis, hvorfor kaller du det Fis? Jeg kaller det Fis Arena fordi de har laget en svindyr innendørs arena som åpenbart ikke har noen luftemuligheter, bortsett fra de små dørene som er i hvert hjørne av stadion. Mm. Derfor lukter det svært sterkt med fis der. Ja. Særlig under sånne arrangementer, under idrettsarrangementer, er det jo litt færre mennesker, så da lukter det ikke så fis, og så har jeg heller ikke vært på det, så jeg vet ikke hvor fis det lukter. Det verste konsertet. Det er den styggeste arenaen. Det er Telenor Arena vi snakker om. Det er Telenor Arena. Telenor. Konsertarena. Slapper. Og det verste er at det er bare Netcom som har dekningen der. Det er det gøyeste, det er ironisk. Det er ironisk, så det holder. Ja, jeg elsker den ironien der. Si hva du skulle si om de brillegreiene, Steinar. Brillegreiene? Du sa noe om briller. Ja, spalten har startet. Jeg bare sier at, for det er sikkert mange The Killers-fans der ute som er nysgjerrig på dette, ikke sant? At The Killers kommer til Telenor Arena, eller Fis Arena, som du heter, Tore. Mm. Veldig morsomt, gøy opp det. Tusen takk. Ja, Fis Arena, for det lukter der. Burde man egentlig kalle opp arenaer etter hva de lukter der? Ja, man kan gjøre det i hvert fall noen ganger, men ikke alltid. Nei, ok. For eksempel før kunne man hatt Sigarettrøyk Arena. Ja, eller Ullevål Stadion, hvor jeg synes det lukter gress, kan hette Gress Arena. Gress Arena. Ikke for å flise spikke, for du kunne like godt kalt det for Fylle Fis Arena, for det er det det er. Det er ja, så du vet at alle var på byen dagen før, og så går de dit og fiser på konsert? Nei, men du kjenner det veldig godt, den der de har drukket litt øl og stått og pratet og skravlet litt og hørt på rock'n'roll, og så begynner de å lufte litt bak, og så har du sikkert rett, altså. Jeg er ikke 24 timer, for jeg hadde jo radiosending de to siste av de 24 da, to første av de siste 24 timer, men det kan hende at vi plutselig har lyst til å snakke om noe som skjedde under radioprogrammet i går. Det har til gode å skje, men det kan jo fort skje. Det kan fort skje, og gaffel. Hvem er det som var i helskottes? Vet du hva, den trekker jeg meg på. Jeg sa jeg ikke skulle trekke meg på det, men jeg beklager det. La meg begynne da vel? Nei, jeg kan godt begynne du. Ja, jeg vil gjerne begynne. Skulle ikke jeg snakke om de brillegreiene? Jo, men det kan vi spare, for det er oppenbart den sterkeste historien som er her. Ja, men husk å spare litt tid da. Ja, jeg skal ikke være lang, altså. Det kommer litt an på hvor mange oppfølgingsspørsmål dere har, og så videre. Okay. Men i går kveld så gjorde jeg stort sett helt vanlige ting. Satt meg ned i sofaen og så på Dagsrevyen. Mm. Men det som akkompagnerte Dagsrevyen i går kveld var faktisk smågodt. Jeg spiste smågodt og så på Dagsrevyen. Oi, for det er jo en revy, tross alt, underholdningskavalkade. En nyhetskavalkade. Det er helt riktig. Det er en revy, og det er derfor jeg tenkte det passet så bra. Men det som var problemet, eller det som er problemet når man spiser smågodt, er at da virker det som om alt det du har i tennene av altså noe som kan minne om tannskader, for eksempel da hull, det kommer til munnet, for å si det på den måten, ved at man spiser da mye store sukkerklumper, som da tydeligvis ga meg en slags ising. Og da lurer jeg på, er det et hull, eller hva farken er det? Tenker du sånn, hvis du spiser for eksempel en marshmallow, da er det noe sånn marshmallow-lignende produkt, at det dyttes da inn i hullet, og du merker hullet? Eller? Ja, det virker som jeg merker hullet, men jeg har jo da ikke hatt hull tidligere, og årsaken til det er at jeg har en enorm spyttproduksjon som holder da kariesene bevegelsene rundt. De får ikke satt seg fast noe sted. Er det liksom den formelle forklaringen på at du ikke har hatt noe hull? Har tannlegen sagt det til deg? Ifølge tannlegen til Bjørte så var det det. Men ikke din egen tannlege? Jo, det er min tannlege også. Ja, men da er det først og fremst din tannlege. Nei, han er først og fremst Bjørtes tannlege, og så mye til jeg. Ja, men du kan ikke si, ifølge Bjørtes tannlege så har jeg ikke hull på grunn av høy spytteproduksjon. Det er på grunn av min tannlege. Det blir upresist. Og det bare liksom står som hvis det er greit å si, jeg sier det denne ene gangen, så er det ikke sikkert tannlegen gidder å gjøre noe med det, for da trenger du ikke gjøre noe med det, for det er ikke noe, sånn, noe særlig skade da. Nei, for jeg spurte tannlegen din og min om det var mulig å børste vekk et begynnende hull, og det hevdet han var umulig. Ja, men det føler jeg har gjort mange ganger. Jeg føler jeg har gjort det selv. Ja, for jeg kjenner sånn ising, og så bare, å shit, hva er dette her? Kanskje er det påbegynnende hull, og kanskje jeg har vært litt sånn, ikke slurvete, men kanskje ikke tatt tannhygien så høytidelig da, de siste par ukene. Ikke høymesse, liksom. Nei, ikke liksom gjort noe stort nummer ut av det, bare pusse vanlig, og så bare pusse grisehardt, og så blir det tror jeg går tannlegger. Det kanskje, men det så, for når du gjør tannlegger, så pusser du de med enda sånne grovere tannkrem enn det vi bruker. Ja, den er god. Har ikke du vært på apotek og kjøpt deg en sånn tur? Nei, jeg tror nesten ikke du lov å kjøpe en sånn, men du kan ta fint.
Nei, for det tror jeg ikke det, at du får lov å kjøpe så grov tannkrem som du får hos tannlegen, for den er det så mye korn i at... Herregud, alt skal reguleres etter landet her. Jeg får lov å kjøpe grovkorn og tannkrem. Men det kan være, gutter, at dere blander hull i tennene med at det er liksom sånn åpent i tannhalsene. Det kan godt være det. At det er i tannhalsene. Nei. Det kan være bare at det iser i tannhalsen, liksom. Det kan du pusse vekk. Ja, eller det kan jeg i hvert fall... pusser det vekk. Det er jo noe snodig det å kunne si at man skal pusse vekk et hull. Det er, hvis det er et hull i bakken, så er det ikke bare å ta med sandpapir og høvel, men så blir det borte, det blir bare større. Ja, ok, ja. Så ja. Sånn sett er det litt snodig. Ja, det er litt snodig, men da kanskje jeg aldri har hatt hull, da kanskje bare hatt litt tilbaketruknet tannkjøtt. Ja, og tråkket tannhuden tilbake, for å si det på den måten. Ja. Ja, det må være lov. Det er kjempelov. Jeg likte det gøy. Tusen takk. For de som liker så, sånne ting, så er det litt gøy. Ja, de fleste gjør jo det. Ja, men, det var det jeg hadde, så da skal jeg ikke forstyrre mer. Nei, jeg kan godt tale disse fettpinnene, fordi jeg deltok i dette panelprogrammet Brille, som går på NRK her på, er det på mandager? Respekt. Det går på mandager, ja. Respekt, på mandager med Harald Meldahl Eia som en slags programleder, og professor som han påberoper seg å være. Meldahl, det er ikke blitt så populært, det bruker ikke det så mye, svinger liksom ikke så godt. Nei, men jeg sa det til i går, og du må huske at jeg tror ikke noe på at du kan alt det du sier, det der. Du googlet det og har researcher og sånn. Han later som han liksom er en slags allviter, da. Men ikke det lærte om det, hvis man googler seg og finner frem ting og så presenterer det. Da har man lært det seg da. Det er litt juks. Det er litt juks, er det. Du har jo ikke papir på det da. Men har jo, altså, det er ikke sånn at han har lært det inne i huset sitt. Det står jo på en skjerm foran han, liksom. Jo, jo. Han leser fra en skjerm. Alle kan lære på skolen også. Ja, men husk på det at noen har evnen til å ta til seg kjedelig kunnskap bedre enn andre, og det har jo åpenbart han, for han sitter på ganske mye kjedelig kunnskap også. Ja. For der kjenner jeg meg igjen. Jeg er kjempegod til å lese kunnskap, og lese ting som står på skjerm, og bøker og alt det samme sånn. Men ta det til meg. Det er akkurat som kroppen min nekter å ta det til seg. Nei, jeg har altså en veldig rar selektiv kropp, så for eksempel hvis jeg hadde lest selvbiografien til Ingrid Bjørnov, hvis hun hadde skrevet den, så hadde han antagelig sittet klistret i hjernen min. Det... Hvis jeg hadde lest historien om Norge og Karsten Alnes, så ville jeg glemt alt sammen. Vet du hva? Sånn har jeg det også, Tore. Jeg sitter på så mye drittkunnskaper, og så det som burde sitte, det sitter ikke. Du har lest biografien for eksempel til Harald Heidesteen Junior. Ikke mulig. Jeg husker masse dritt at han var fyllik, skilte seg, gifte seg, skilte seg, gifte seg, skilte seg, gifte seg, fyllik. Husker masse. Husker du også den historien at han hadde glemt å skru av myggen han gikk på dass og sånn? For det er også en historie i boken. Alle i studio hørte det. Men jeg har snakket med lydfolk, erfarne lydfolk, og mange ganger, og sist i går så gikk jeg da med en såkalt mygg på meg, altså mikrofon, og gikk på do, og så sier jeg sånn, ja, hører du på når jeg går på do og sånn, eller? Nei, da skruer vi av. Så vi lytter nesten aldri på private samtaler hvis du står og for eksempel snakker litt sånn privat med noen andre skutter. Det er NRK-lydfolk, det er proffefolk. Men uansett da, så er jo de Bård og Harald alltid veldig koselig. Espen Ekbo var med. Ikke koselig. Jo, veldig koselig. Ja. Veldig, veldig mild og deilig fyr. Ja. Han var ikke Asbjørn Brekke eller Asbjørn Bakke, den karakteren som har et eget talkshow, for det er jo han, er det ikke det? Ja, jeg tenker kanskje at det holder med det egen showet. Ja, jeg skulle tro det. At det ikke sånn, trenger å være Asbjørn også i Brille. Ja, nei, jeg skulle tro at det holdt, ja. Også var det Marazzi Anne Lindmo var også med. Ja. Vi var på lag da. Men du benytter ikke anledning til å skjelle ut Bård og Harald, fordi at det er Bård og Harald, fordi at de har gått over til TV Norge. Ja, vi mobba de veldig for det. Jeg gjorde det, og jeg og Anne var sånn der, ja, vi er NRK-folk, dere er bare noen sånne TV2. Dere er samme Jaffa nede på i Rottebekken. Jeg vet ikke hvor TV Norge holder til. Ikke heller, jeg aner ikke. Sikkert Rottebekken, ja. Sikkert nede i Rottebekken 22. Ja, det er jo selvfølgelig et stort tap for oss her i NRK, at Bård og Harald kjører en kvisling, da. Og det er, jeg tror de har, det er blandet følelser. Nei, jeg tror de skal ha blandet følelser. Altså, det har jo bikket over på en side her. De skal tjene penger sine, ikke sant? Penger. De gutta der elsker penger. Ja, det virker som penger er det viktigste av alt. Men er det ikke mye kulere å være på NRK og få penger nok? Må du ha så veldig mye penger, liksom? Jeg tror det kommer til å føle det ukomfortabelt der i TV Norge. Altså, du tror det kommer til å slutte igjen? Jeg tror det kommer til å slutte, kommer tilbake til NRK. Det er min teori. Ja, min de er NRK-folk. De har vært i NRK i 20 år. De kommer ikke til å bli værende på TV Norge, det tror altså, jeg. Altså, den kredibiliteten som de har opparbeidet seg, den kan de takke NRK for, men det er ikke automatikk i at den henger fast ved de som personer. Så Bård og Harald, jeg vet dere hører på. Vær litt forsiktig. Vær litt forsiktig. Nå blir dere TV Norge-folk, sånn som Jaffa og Kongsvik og alle de andre. Ja, det er rare at de får... Plutselig så står det der med hvit bakgrunn og holder en sånn TV Norge-terning og gliser. Kanskje ta salto med terningen i hånda eller et eller annet, og det er i sakte film. Og plutselig så må dere stille opp i det nye TV-konseptet nå som kommer på, jeg husker om det er på TV Norge.
Skal vi stupe? Ja, skal vi stupe kommer? Skal vi stupe? Det er flere stupe. Det er, men det er flere stupekonsepter. Oh, ja. Det er stuping som er da den nye trenden. Stuping har kommet for fullt i Norge. Men jeg husker ikke om det var TV Norge eller TV 2. Men jeg tror det var TV Norge, og da så sa jeg, når jeg hørte om dette konseptet, så sa jeg, det må jo være det enkleste programmet å takke nei til hvis noen ringer og spør om det. Ja, for du har stupeskrekk, for eksempel. Kan man sitte og stupeskrekk? Nei, jeg trenger ikke å si, jeg trenger en unnskyldning. Jeg bare sånn, hei, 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 Steiner, hyggelig. Halla, halla, halla. Du, vi har et nytt konsept nå. Skal vi stupe? Hyppa, er du hyppa å være med? Og da er svaret mitt, nei takk, jeg takker høflig nei til den henvendelsen. Takk høflig nei til den henvendelsen. Men hvis TV3 vil ha, invitere deg til mageplask konkurranse eller mageplask, det stiller du på. Hvorfor ikke? Har du skrevet den selv? Ja, jeg har fått den skrevet for meg. Ja, så deilig. Ja, for du har fått en sånn svær mail fra Nytt på Ditt tekstforfatterne, og så de som begynte å skrive her nå. Ja. Eller okay. Bomba, kanskje. Nei, men Bård og Harald, skal vi reke? Kan vi si det? Bård og Harald savner dere allerede. Ja. Kom tilbake så fort det er mulig. Men var rart at du velger mer penger med mindre seere. Det synes jeg er litt vanskelig. Det er ikke så bra med den kanalen som du tror, skjønner du? Nei, det er ikke så mange seere, skjønner du? Jeg vil si hva jeg har gjort i siste 24. Jeg har vært på tur med min nye venn Trond-Viggo. Trond-Viggo Torgersen? Ja, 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 ja. Frode Trond-Viggo? Frode Trond-Viggo. Kroppen Trond-Viggo? Han heter vel egentlig Frode. Det er vel det som er hele poenget. Og så er det noen som ikke klarer å si R, er det ikke det? Har du tatt plassen til Frode? Altså, er Frode ute nå? Altså, er det Bjarte? Altså, ja. I hvert fall i går kveld. Hva gjorde du med Trond-Viggo? Vi var på Samfunnet i Trondheim. Og så var gjest liksom, og så hadde han et sånn en liten forestilling. Det var veldig, veldig koselig og spesielt. Jeg føler at vi sk 20 spørsmål, Trond-Viggo, hva faen er det som skjer? For det ble spurt at hvem er dine nærmeste venner, ble det spurt om fra scenen. Og da sa jeg det Steinar og Tore, Tore og Steinar, helt på likt. Hva med den høykulturelle filmklubben som du møter en gang i måten? Nei, det er bare venner. Det er ikke venner. Det er bare nettverk. Ja, men det er koselig at du sa det. Tore Steinar, og så Trond-Viggo på tredjeplass. Hvor mye tjente du på en sånn forestilling? Ikke så mye. Nei, er det 50 000 liksom? Nei, du er gal, ikke i nærheten. Nei. Ja, men så hyggelig, altså, du har fått ny venn, ja. Ja, men det er kanskje det. Ja, men det er kjempehyggelig venn. Ja. Fy faen, det er så hyggelig. Han er en legende. Det var det sånn at når du skulle legge dere på hotell og sånn, at han tok på seg pysj og pusset tennene dine og sånn, og sang sånn puss, pusset for den sus. Ja, ja. Det var ikke sånn at, men bodde dere på samme hotellrom, og så sa han, jeg elsker deg, og sånne ting? Nei, jeg sa at jeg elsker han. Ja, ok. Ja. Så det er du som er på en måte Rune Øygard i forholdet mellom dere to? Ja. Du var full, du Bjørte. Var du full sammen med Trond-Viggo i går? Nei, bare lett brisen. Ja, men for så innholdsrike liv vi lever. Ja, ikke jeg da. Ikke akkurat i går da. Du var jo på revy. Jeg var jo på revy, men det var jo de fleste andre i Norge. Norges mest populære revy, Dagsrevyen. Få det med deg klokka 19 i kveld på NRK 1. Dette er M83 og Reunion. Reunion.